Ja, du synes jo at dansepartneren til Jorunn er ganske deilig. Mm-hmm. Og det er vi ikke alene om, for å si det sånn. Se på deg. Fredrik, har du kjæreste? Nei, det har jeg ikke. Nei. Og hvis du skulle ha kjæreste, skulle det ha vært mann eller dame? Eller dame. Nei, skulle det? Ja, det skulle. Farsken. Mange som tror at du er homs. Ja, det er det. Ja. Det verkar vara min main genre där alltså. Får du mye SMS fra menn som tänker sånn, her skal vi prøve å få Fredrik inn i... Jag får mycket beundrar mail. Det är alltid jättetrevligt och man blir ju flattered liksom, men det är ofta från äldre män. Vad säger äldre män? Att de tycker att jag dansar helt underbart och mina rörelser gör dem ja. Vad svarar du då? Tusen tack. Ja. Du går inte på date med dig. Nej, tyvärr så gör jag inte det. Det var Fredrik Brunberg, det dansepartneren til Jorunn som får meldinger fra gamle menn. Han har bodd i London i så mange år, så sier han sånn, ja, man blir jo flattered da, det som å høre deg. Ja, det. Jeg sier ikke flattered, jeg sier flattered. Flattered, du sier. For jeg er onkel. Men han er så søt, synes jeg. Han er kjempepen. Ja, men han er litt sånn, jeg tror sånn, før var det sånn alle menn satt sånn, det var liksom Nadia Kamitskoa som var liksom deres store drøm, og da tenker jeg, han er liksom gays av sin Nadia Kamitskoa. Ja, takk. Kan de sitte og gosse seg? Nydelig type. Tror konklusjonen er, hurra for Fredrik Brunberg, du har artig etternavn, du er veldig søt.